Vokt Arbeiderpartiet! Arbeiderpartiet! En parti for de som ikke arbeider! Har de gått av å høre på apere her? Skal bestemme når jeg skal kjøpe øl på butikken, hæ? En dum, eller? Faen! Jeg vil ikke betale 600 spenn per røykbakke! Det usaklig! Takk Arbeiderpartiet! Skyt dem en på en! Ja!